Velkommen til Blueprint. Her kan du visualisere ditt eget rom ved hjelp av nøyaktige mål. Velg produktene du ønsker å bruke, og gå videre til tegneverktøyet. Ta mål av badet ditt, og bruk dette til å konfigurere størrelsen på rommet. Deretter kan du plassere vinduer og dører. Når du fornøyd med rommet ditt, velger du «Plasser» nederst på websiden. Her får du en oversikt over alle rommets flater. Flislegg flatene med materialet du ønsker, og klikk til høyre for å komme videre til neste flate. Du kan følge med øverst til venstre for å få en oversikt over hvilken flate du jobber med. Når du ferdig med å plassere materialene, velg «Oppsummer». Her får du se rommet ditt i 3D, som du kan vri og vende på. Til slutt kan du velge å sende skissen til butikk, eller lagre et sammendrag som et PDF-dokument. Lykke til! Flisekompaniet. Løsninger du har lyst på.